på ikke røve damer. Det bra. Det sånn konge vi trenger. Men det ble noe på deg, eller? Jeg ble jo litt forelsket, ja. Men så dumpa hun meg og såret meg. Det vanskelig nok å være 12 år i dagens samfunn. Var du i midlertid 12 år og vikinghøvding, var nok livet utfordrende på flere plan. Halvsaga, det handler om kongen Halv, og han var en av de tidligste vikingkongene her. Men han utmerket seg litt, fordi vi gjerne forbinder med vikinger er jo at de er brutale, de lemlester, røver, voldtar og plyndrer. Men Halv, han hadde noen edle prinsipper om at man ikke skulle plyndre eller i hvert fall røve kvinner. Og hadde en streng æreskodeks i kamp, at man skulle se fienden i øya. Så det gjør skikkelsen til en litt interessant karakter å studere. Kanskje han var litt forut for sin tid. Så det vi gjør her er å studere denne vikingkongen, og kanskje prøver å se litt på hvordan var det å være viking i praksis. Mannen, eller gutten, var jo bare 12 år da han dro i viking. Det må jo ha vært ganske tøft å dra i viking. Og hva skjedde med Åsmund? Stefaren hans, som ble igjen hjemme og skulle liksom styre i Halvs fravær. Omgivelsene på Bukkøy er som skapt for Haugesund Teater sin forestilling om 12 år gamle Kong Hall, som kom hjem etter mange år i viking. Ja, dette er intimteater, baserer seg litt på en idé vi hørte om fra Island, hvor man inviterte folk i sånne her naust og gjorde fortellerteater. Så dette er en intim teaterforestilling med plass til 75 stykker nå, tror jeg, som sitter rundt skuespillerne. Og da kan vi komme tett på og bruke alle mulige virkemidler av patos til humor og detaljer. Og selv om vikingene kunne være brutale, var kong Hall av en helt annen karakter. Til stor frustrasjon for den mer brutale delen av familien. Det er jo en komedie dette her. Det er jo en latterlig stefar, en furten og selvopptatt stefar som blir igjen i kong Halvs fravær, for han drar jo i viking. Og veldig morsomt å se Ane studere småligheten eller nyansen i småligheten til denne karakteren. Og så kan vi jobbe veldig finslig med lyd, når vi ikke skal være i det store spelformatet vi kanskje forbinder med sånne historiske teateroppsetninger. Kan vi jobbe med nyansene og det vakre i lyden og lyset her, ikke minst. Fordi dette stedet er jo, det lukter jo kjære her. Det kan man kanskje ikke lukte på skjermen, men det lukter kjære, og fakkelen er tent her, og det er jo bygget opp autentisk. Det er jo en rekonstruksjon dette her, av en reell bygning.